Hei! Ja, jeg skal snakke litt om Shooting Star, hvordan det føles. Først og fremst føles det veldig, veldig bra at en jury har sittet og vurdert arbeidet mitt og funnet det på en eller annen måte så interessant eller at det har potensiale til å plukke meg ut til noe sånt. Det føles jo rett og slett som en stor ære å få en sånn type anerkjennelse for arbeidet man har lagt ned i et prosjekt. Og så gleder jeg meg ordentlig til å møte de andre Shooting Stars, og til å møte andre folk fra bransjen, og kanskje prøve å få et inntrykk av hva som rører seg i resten av Europa, litt utenfor bitte lille Norge. Så vet ikke, det føles kanskje som at det er et sånn lite vindu som åpnes til å se litt, møte litt nye, interessante folk og se og la seg inspirere av at det finnes mange muligheter der ute. Så jeg gleder meg!